Så for å starte båten, så senker man først motoren på siden. Den knappen som er her. Bare hold den inne helt til motoren stopper å bevege seg ned. Og så er den litt tungstart av og til. Og nøkkelhuset går litt rundt, så det er greit å holde med en hånd. Og så klemme inn, hold i 5 sekunder. 2, 3, 4, 5. Og her må vi ofte gjøre alt fra 10-20 forsøk før den sitter. 2. 3. Den kommer nesten.